Hurra for oss som fyller vårt år, ja oss vil vi gratulere. Hei! Alle i ring omkring oss, vi står og ser når de vil marsjere. Bukken ikke nei, snu dem omkring, danse for oss med hopp og sprett og spring. Ønsker oss av hjertet alle gode ting, og si oss så, hva vil vi mere? Gratulerer!